Det har vært en kraftig økning av flyktninger fra Ukraina de siste månedene. Nå strammer regjeringen inn velferdsgodene de får for å gjøre det litt mindre attraktivt å komme til Norge. Etter sommeren er antallet flyktninger doblet, og det har til nå kommet rundt 68 000 flyktninger hit, og det utgjør over 1% av Norges befolkning. Tall fra Utlendingsdirektoratet viser at Norge i høst har tatt imot 50% flere ukrainere enn det Danmark, Sverige og Finland har tatt imot til sammen, i overkant av 13 000 siden starten av september. Mange kommuner sliter allerede med å gi bolig, skole og helsehjelp til alle, og nå har de fått beskjed om å bosette enda flere neste år. Det var før krigen i Ukraina brøt ut. Da hadde altså Osterøy kommune bosatt inntil 12 flyktninger. Det var et normalt tall for oss. En ordfører mimrer tilbake til februar 2022. Snart to år etter at krigen brøt ut, begynner det å regne på i Osterøy og mange andre av landets kommuner. Framlegget til vedtak sier nei til IMDi sin førespørsel for å øke bosetninga i 2023, fra 60 til 70, for vi klarte ikke å ta 70. Myndighetene har bedt landets kommuner om å bosette 37 000 nye flyktninger neste år. Flere har allerede meldt at de ikke klarer å ta imot så mange. Så begynner dette å få en såpass stor innvirkning på de ordinære kommunale tjenestene, at det begynner å bli såpass tungt. Vi ser egentlig at i lengden nå så er ikke dette bærekraftig lenger. Tall fra UDI viser at Norge i høst har tatt imot 50% flere ukrainere enn Danmark, Sverige og Finland til sammen. Nå tar regjeringen grep for å gjøre det mindre fristende å komme til Norge. Vi strammer inn på hva som skal brukes på mottak. Vi går bort fra å bruke for eksempel de dyreste og fineste hotellene, for at det ikke skal være et trekkplaster. Vi gjør noen endringer knyttet til hvor ofte man kan reise tilbake til Ukraina, og vi strammer inn på etterbetaling av barnetrygden. Når regjeringen fjerner det første året med barnetrygd, ender en ukrainsk familie med to barn opp med drøyt 40 000 kroner mindre i støtte. Jeg reagerer på at jeg begynner med barnetrygda. For det at ungene, de er i alle fall noen skal ta godt vare på i en situasjon der det er krig i Ukraina. Og krigen er på ingen måte slutt. I Tromsø har Katarina fått med seg innstrammingene. 23-åringen har fått seg jobb og får ikke selv noe støtte, men er bekymret for andre ukrainere. It's hard enough to live without actually having a home anywhere now. and that it's getting even harder is definitely not a good thing.